President. Stortinget handsamar mange viktige reformer, og vår komité har fått dei mest spennande. Både kommunereformer og regionreformer vil gjøre store endringer i den offentlige strukturen fremover. Denne saken handler om ulike sider ved lovverket når det gjelder kommunesammenslåing. Det gjelder mellom annet ROBEK-status, forkjøpsrett til aksjer og deling og grensejustering ved kommunesammenslåing. Inndelingslovet er en viktig redskap ved handsaming av den pågående kommunereformen. Mange kommuner har vedtatt intensjonsavtaler med sine nabokommuner, og det vil være mange kommuner som gjennom forhandlinger vil måtte stadfeste nye grenser i tida som kommer. Kommunereformen er ikke noe stortingsflertall gjennomfører fordi en ønsker å forandre Norge. Det er noe en gjør fordi en ser at Norge er forandret. Dette gjelder selvsagt også for kommunegrensene. Mange bygder kan i denne prosessen bli en viktig del av en ny kommune, i stedet for å bli en utkant i den gamle. En samlet komité viser til at departementets grunngjeving for forslaget er at sammenslåingsprosessene som følger av kommunereformer skal gå smidig for seg. Flertallet i komiteen viser også til at dagens regler om deling av kommuner slik er utfordret, gir ikke den tilstrekkelige fleksibiliteten i samband med sammenslåing. Det er Stortinget sitt ansvar å fastlegge kommunene sin oppgave og grense. Dette forslaget er ikke et ledd i mer statlig styring, men en lovendring som gir lokalpolitikerne større fridom til å gjøre lokale vedtak i tråd med innbyggerne sin interesse. De har både et stort ansvar og store muligheter i den pågående prosessen. I dag er det ikke mulig å foreta en grensejustering av samband med kommunesammenslåing, men dette forslaget betyr at avgrensede deler av en slik grensendring nå kan behandles som en grensejustering. Det er ikke tvil om at dette øker fleksibiliteten og flere grensendringer blir vurdert på samme tid, og det vil føre til mer helskapelige vurderinger, og dermed til at nye grenser står seg lenger. President, i mitt heimområde blir det jobbet med flere spennende kommunesammenslåinger. Etter at Ørsta og Volda sa nei til hverandre, blir det jobbet videre med en sammenslåing av Volda, Hornindal og Stryn. I den sammenhengen styrer i Bjørke Grendalag i et åpent brev til Ørsta kommune, uttrykt at dersom Ørsta holder frem som egen kommune, er det naturlig at en ser på justering av kommunegrenser for den delen av kommunen som gjelder Bjørke. Dette er svært fornuftig grensejustering etter mitt syn, og et godt dømme på at en gjennom kommunereformer også kan få til grensejusteringer som gir gode og tjenlige grenser i fremtiden. Nå blir det opp til Bjørke Grendalag, kommunene og fylkesmannen å komme til gode grunngjevinger for en slik grensejustering, og Bjørke Grendalag vil kunne sitte i førersetet i den videre prosessen.